Hallo folkens, dette er Monsi, og velkommen til enda ny commentary på kanalen. I bakgrunnen så ser dere et gameplay på Grind, den nye mappacken, og jeg kjører 30-1, og det blir litt sånn defensivt på slutten, for jeg ser at jeg gjør det ganske greit, og da prøver jeg meg på en sånn nuclear title type ting, hvis dere, det er sånn 30 gunstreak uten å dø. Prøver meg på den, men jeg får den ikke, men ja, så det er grunnen til at jeg spiller defensivt på slutten her. Men jeg får en Lodestar, og det går ganske greit, hvertfall på starten her, og litt utover så blir det litt sånn type campete, men jeg bruker sånn 15-25% av mappet da. I dag så skal vi, eller skal jeg, snakke om litt forskjellige typer ting egentlig. Det er noen ting å ta opp. Men det første, det er at det har ikke vært så alt for mye videoer i siste, og det er liksom hovedgrunnen i denne videoen at jeg skal forklare det. Eller jeg skal forklare hvorfor. Og det har vært veldig mye ting som både kommer til å skje og har skjedd for tiden. Som dere vet så går jeg i 10. klasse og er 16 år, og ja, og så og i 10. klasse, når det begynner å gå mot slutten av året, så er det jævlig mye som kommer til å skje. Og det er jo nå tentamen og eksamen begynner å komme etter hvert. Vi driver nå og forbereder oss til det, og det er fryktelig mye å gjøre. Det er mye å skal gå gjennom, mye å kunne pugge til, eller mye å pugge til, og sånne type ting da. Så det er fryktelig mye å gjøre. Det har ikke blitt noe særlig spilling på meg i det siste, og det er fordi jeg er nødt til å fokusere på skole og sånne type ting, og det er rett og slett noe dritt da. Men det kommer bare til å vare i noen uker nå fremover. Sånn 4-5 uker, tenker jeg. Så når det har gått, så begynner det å ha eksamen. Ellers så er det etter 5 uker eller sånn, så er vi ferdig med eksamen. Det er litt usikker på, men i hvert fall rundt de tider, så begynner ting å roe seg ned, og da er jeg liksom endelig ferdig med, holdt på å si barneskolen, det heter vel ikke barneskolen når du går i 10. Men da skal videregående begynne å komme, og mellom den tiden, fra slutten av 10. og videregående, så imens du fortsatt har gått på skolen da, så er det veldig rolig. Det er liksom et par uker med, der hvor du ikke gjør noen ting rett og slett, for du har jo ikke mer av pensum. Når du er ferdig med eksamen, så er det jo ikke stort mer. Så det blir veldig bra, og da trenger jeg ikke å fokusere fullt på skole, vet du. Det blir bra. Men det er liksom nå, det er nå den viktigste tiden av fra 1. til 10. så er dette her de viktigste ukene som er. Og det er viktig nå at jeg klarer å fokusere på skole for å komme på den skolen jeg vil, og sånne type ting da. Så derfor blir det ikke så alt for mange videoer sånn fremover, kanskje en eller to i uka, jeg vet ikke. Kommer også an på hvor mye jeg får spilt, og hvor mye jeg har tid til og sånn. Det er både lekser, dag og natt, og helg, og hverdag, og morgen, og kveld, ja. Det skjønner tegningen, det er vel ikke akkurat så mye, men det er mye å passe på, det er masse fag, og hele tiden ta og gå gjennom, ikke sant, for at du ikke skal glemme ting. Jeg går gjennom en masse sånne gamle eksamensoppgaver som har vært før, og ja, bare sånn for å liksom trene opp de greiene der da. Greit, så da har du fått hørt litt grann av det. En annen ting som har skjedd nå, det er at jeg, nå har jeg fått TG-billett. Jeg har ventet lenge, jeg tror ikke det er sånn alt for mange igjen nå. Men jeg har i hvert fall nå begynt, eller jeg har fått TG-billett, og det blir dritbra. Så jeg har fått med noen kompiser, eller det er noen kompiser og jeg som skal være med, og det blir dritbra. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal sitte helt ennå, men det er noen som har lyst til å sitte, det er noen som har lyst til å sitte der, og ja, i det hele tatt, det er litt sånn forskjellige meninger, men vi får se hvordan det blir da. For meg så spiller ikke sånn alt for mye rolle, men jeg satt i den rolige zonen med gåsetegn i fjor. Men i år så har jeg litt lyst til å prøve partyzonen. Jeg vet ikke helt sånn hva forskjellen er, men eller jo, en ting som jeg tror er forskjellen er at i hvert fall i partyzonen så får man lov til å ha med seg egne høyttalere og spille av høy musikk der. Men siden rolige zonen, gåsetegn, så får man ikke det da. Jeg vet ikke om det er den eneste forskjellen, ja, men yes, da tror jeg ikke det var så alt for mye å snakke om igjen. Jeg tror jeg har nådd 800 abonnenter, kanskje når du ser det her. Akkurat nå så er det på 799.
Nå er kun 799, nei, ikke da. Og yes, det blir dritbra. Det er ikke sånn alt for lenger til 1000 abonnenter nå, og det gleder jeg meg til. Det er greit, men da skal ikke jeg snakke så alt for mye mer, det var vel egentlig det. Det vil komme flere videoer straks, og ja, da tenker jeg bare slutter her sånn. Jeg ser den første runden var godt nå, så da bare klipper jeg her sånn, så skipper vi andre delen av Domination-matchen. Jep, så hva var det de drømmer? Greit, vi snakkes, og så får dere sette deg med like og abonner om du ikke har gjort det, så snakkes vi. Ha det bra.